Da erklærer jeg Café Iris. Nei. Kirkens Bymisjonskafé. Nå fant jeg på et navn. Kirkens Bymisjonskafé får åpnet. Det er litt navneforvirring i starten her, men gratulerer med ny kafé likevel. Hva heter den egentlig? Den heter Café Bymisjonskaféen. Vi har nå en møteplass som er åpen for alle i Haugesund. Vi hadde det for mange år siden, men nå har vi takket være TV-aksjonsmidler som er i fjor, fått konkretisert dette i en sånn røse møteplass. Vi trenger møteplasser. Ensomhet er et voksende problem. Marginalisering er også et voksende problem. Vi trenger å kanskje treffe folk som ikke er sånn som oss. Kan være sånn som oss er. Her kan du treffe kanskje ordføreren. Du treffer ganske sikkert noen asfaltselgere. Kanskje noen studenter. Kanskje noen som har mye tid om dagene. Vi håper at dette skal bli en god møteplass for alle disse. Caféen og Bymisjonshuset skal omfavne menneskene. De skal kjenne at det er godt å være. Og så har vi jo en kafévert og vi har frivillige som er her for menneskene. Ikke bare for å servere, men også for å kunne snakke med folk. Lars Hellerdal, du er gatediakon til vanlig, men skal du nå bli innediakon? Nei, absolutt ikke. Men som gatediakon så går jeg jo ut på gata, møter folk i Haraldsgata under brua. Jeg har gatekapell åpent hver tirsdag fra 10 til 12 med vafler og kaffe. Og på de stedene så treffer jeg folk og får mange fine prater. Men jeg har manglet et sted å liksom invitere inn. Kom her og her treffer du folk, her kan du ta en kaffe, her er det god mat, det er en billig penge. Og det å få den møteplassen kommer til å bety mye for min funksjon da. Nå har du vært ansatt i et halvt års tid, hvordan merker du at behovet for deg er i Haugesund? Nei, det kommer seg. Det handler noe om at det tar litt tid å etablere en ny funksjon. Sånn at nå begynner jeg å bli godt kjent. Folk tar kontakt når jeg trasker ute, og folk kommer når jeg er nede i gatekapellet. En 8, 10, 12 stykker hver tirsdag. Når jeg går ut på gata, så kommer folk bort. Så det begynner å bli etablert funksjon. Maybe this time you'll see. Det ligger planer innom å utvide til Karmøyo. Ja, vi jobber. Vi skal åpne kafé i Kopervik også, litt nærmere jul. Så der er det, jobbes det med å få en kafé i hovedgata. Der vil vi ha mer fokus på unge folk og skape en møteplass. Kanskje for de som er hjemme i barselpermisjon, men også alle andre som måtte ønske å trenge å ha en møteplass å komme til. Down, and the bar.